Alright, så vi er tilbake. Det er lørdag, og hver lørdag fremmer nå, så skal jeg spille strekspill. Det kommer forhåpentligvis flere deler der her. Og på uka, måneden, et eller annet, hvor lang denne tid var det, så skal jeg spille Outlast. Det verste jeg vet, sånn, det verste av alt sammen. Av, jeg frykter mer skrekkspill enn edderkopper og slanger og hele pakket der. Skrekkspill og skrekkfilmer, det er det verste jeg vet. Sånn helt seriøst. Så jeg krysser fingrene for at det kan bli skikkelig underholdende. Siden jeg spiller ikke så veldig med skrekkspill. Og jeg tør rett og slett ikke skjønne skrekkfilmer. Så ja, ok. Vi får egentlig bare start. Skal vi skjønne, content instable, ok, yes. Så det her, hvis du ikke tåler blod eller gør eller et eller annet noe grøss og hele pakka der, så ikke skje på. Hvis du vet at du ikke har lov eller, så er det ikke noe lurt, for at det her tror jeg ikke er noe smart i det, rett og slett. Ok, skjære, åh, oh, sweet, skjære her, ja. Vi er inne i en Tesla greier også, nice. Skal vi kjøre nå, er det vi som kjører eller er det? Den kjører, ja. Press, official. Ok. Yes, hva er det for noe? Et hus? Ja, en kirke kanskje. Ja. Ja, det her er en smart idé, da. Jeg tør nesten ikke å spille det en gang heller, vet du. Åh, ok. Er det en kirke, eller er det her vi skal? Nei, ikke her vi skal. Det er så skummelt, herregud. Nei, ikke inn her. Det verste at vi skal inn her, vet du. Men hvorfor kan ikke vi kjøre, liksom? Jeg vil jo burne litt denne og sånn der. Mount Massive Asylum. Ok. Og så. Her vet du. Se her. Ok, vi skal inn her i alle fall da. Yes, ok. Hvem skal til porten da? Hallo? Hallo? Åpne porten. Nei. Ok, bare slå av bilen. Det er helt fint. Ah. Confidential, batteri og kamera. September 2013, for et eller annet, you know me, how to make this quick, this monitoring, blablabla, bla, bla. Ingenting, ok, det står masse ting her som ikke jeg bryr meg om. Close, ok. Og batteri med ham selvfølgelig, og kamera. Så hva er det egentlig jeg skal gjøre nå? Skal jeg filme, eller hva er det? Skal jeg lage en dokumentarfilm, eller? Hva vi driver på med vi egentlig? Ikke sett at jeg skal inn her, da. Hvorfor gjør vi det her? Nei! Hvorfor gjør vi det her? Shit! Hæ, hvorfor gjør vi det her? Objektiv startet in your port. Tab contains a note, så pick on the... Blablabla. Ok, ok. Nei, men... Ok, kan vi kjøre vekk da allerede? Altså, det her vil ikke, ja. Ja, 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 ja. Men kjære, hvem er det som skulle sitte her da? Password? Passord? Jeg vet ikke om det er passord. Jeg får ta oss en tur inn i alle fall. Hvis det er det her vi skal. Ok, vi kan springe, ja. Ok. To open up this left mouse button to open the door slowly. Ok, jeg skal se. Hvis vi gjør sånn. To raise your camera cord, press right mouse. Ok. Og da filmer vi. Ok. Vi står nå ovenfor dette her huset, og da skal gå inn og filme en barneserie som heter Three Happy Friends. Record even to run, hold left shift, ok. Hvorfor er det militærbilen her? Må vi gå inn her også, eller? Nei, vi må ikke, jeg vil ikke gå inn her, jeg vil ikke gå inn der, jeg. Vet du, vi går inn bakved, vi vil se noe her. Den er bakved, og det er ikke det heller, vet du. Ok, da må vi kanskje gå inn her. Hvorfor gjør jeg det her? Hva står det her da? Mount Massive Asylum. Jeg vet ikke hva Asylum er heller, da. Ok. Vi skal kanskje ikke inn her heller, vet du. Ok, fint. Ok, det er lost. Ok, rett. Ha det bra. Vi snakkes da. Ha det bra. Oh shit. Her er jo noen... Her har jo noen brøtt i seg inn, jo. Ok, men i alle fall det her vi skal, da. Det er her vi skal. Så der. Ah! Vinduet! Hva skjer? Nei! Nei! Jeg vil ikke være med på det lenger. Ok, åpne døra da. Kom igjen da. Er den lost? Ok, hva skal vi gjøre da, når den også er lost?
Er det en annen dør? With the camera you can zoom in and out. Ja, ja, det skjønner jeg. Det er litt common sense da. Ok, men skal vi kanskje opp? Skal vi opp vinduet her? Nei, skal vi det? Ja, ja, ok. Da får vi bare prøve. Vi får bare prøve. Ikke lag så... Ikke lag sånne her lyder, var snill. Så jumper og gap. Ok, men hvorfor skal vi? Vær snill. To climb up, ok. Ikke lag sånne lyder! Vær så snill! Ikke lag sånne lyder. Hvorfor gjør vi det her? Det er F. Men hvor... Skal vi bare gå videre, eller? Ok. Hvorfor gjør vi det her, folkens? Hallo? Ok. Hva er det for... Hæ? Ok. Ja, kjære venn, ok. Slutt med sånt! Left button to close. Hva er det for noe? Ok, jeg bare glasser. Squeeze towards the gap. Så det skal jeg få til. Det skal jeg få til. Ok, her ja. Gaming-maskinen også. Passord her da, og her er batteri også. Left og klikke opp. In the fade of light, you can reload. R, ok. Det går fint. Skal vi inn her, kanskje? Skal vi inn her? Hallo! Hei, hei! Her da. Left mouse og pick up. Oi, nei. Å, jeg bytter batteri her nå. Ok. Men det skulle jeg ikke gjøre. Yeah, ok. Så skjønner vi hvor skal vi inn her nå. Nice! Gi deg! Jeg går ikke inn der! Nei! Jeg går ikke inn der, please. Hva skjønt? Se her, ja. Her er noen som har blått skikkelig med naseblod. Du skal battre meg inn her også, vet du. Ok, sånn. Sånn, ja. Skal vi filme også, kanskje? Se her. Gå! Herregud! Nei! Nei! Ikke se at den kommer hit nå! Han er vel ikke her, nei. Hva står det her da? Floor 2, chapel, library, lobby. Ok, hva står det da? Library. Ok, det er fint. Library, vet du, jeg skjønner godt hvorfor folk ikke vil være på biblioteket. For det er jo f***en meg drittskummelt her. Herregud. Her henger det jo en person nå. Ikke beveg deg. Ikke. Ikke beveg deg. Stå still. Jeg skal bare ikke se på. Ikke se på. Hvem vil være på biblioteket, herregud? Skjønner jeg godt hvor folk sitter med hatet på biblioteket. Hvor henger det folk her? Og ikke med meg, du eller? Nei! Hva har han gjort? Find dem? Ok, greit. Den er helt grei. Galing. Herregud. Ikke gå! Ha det vekk! Hvorfor gjør vi det her, folkens? Hvorfor gjør vi det her? Så skal vi forbi her, hovedu. Nei. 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 Det er du. Det er ute jeg kjører, nei. Hæ? Stygge! Dritt! Han var ikke noe fin da.
Nå dør vi sikkert, da. Vi dør sikkert, vi dør. Vi må sikkert springe forbi her. Hæ? Hvem du? Hey, jeg har spurt først! Jeg har spurt først, ok? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Ok. Nei, men hvor hyggelig, da. Hvor hyggelig. Ja. Men var han her snill, eller var han... Var han ute etter oss, eller var han ikke ute etter oss, eller hva skjer? Hva som skjer? Proclaim the gospel of the escaped asylum. Access security to unlock manuals. In a notebook. Ok, nei, men kjær. Jeg er sjelven. Jeg tør ikke. Rett og slett. Jeg må si tusen hjertelig for å se på første episoden av Outlast, eller Skrekkspill lørdag eller noe sånt, et eller annet. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, men jeg kaller det bare, egentlig bare Outlast for å komme ut rett og slett hver lørdag. Så jeg må si tusen hjertelig for å se på videoen. Det har vært superkult om du kunne klikke på tommelknappen. Jeg prøvde å få litt mørkt i rommet her også, men det er litt sånn midt på dagen, og det er vanskelig, og jeg kan ikke helt på kauk som bare det når mamma og pappa er hjemme og sånn. Så jeg håper virkelig at du likte. Du får kommentere hva du syns i alle fall, du får klikke på like, du får kommentere, du får abonner, og så snakkes vi i morgen med en splitter ny video, og håper jeg virkelig gleder deg så like mye som jeg gjør til lørdagen. Jeg gleder meg ikke til lørdagen, rett og slett. Nei. Det gjør jeg ikke. Men snakkes. Ha det bra.